Kjære alle sammen, jeg har fått æren av å dele ut Advokatforeningens talentpris 2020. Prisen skal deles ut til det advokatfirma som best til å tiltrekke seg og beholde talenter. Dagens juridiske talenter kan velge mellom mange spennende jobbtilbud i og utenfor advokatbransjen. Kandidater fra jusstudiet har en bred og allsidig utdanning som gir mange karrieremuligheter. Når valget tas, betyr det mye hvem som legger til rette for personlig vekst og faglig utvikling. Kompetanse og talentutvikling sikrer at flere kandidater lykkes i advokatbransjen og gir mer mangfold. Talentprisens jury vil derfor premiere det firmaet som viser at nettopp advokatfirmaet kan være blant de mest attraktive arbeidsgiverne for unge juridiske talenter. Juryen i årets talentpris fremhever at nivået på årets søknader var høyt. Etter juryens syn hadde alle søkerfirmaene fortjent å bli nominert til prisen. Det var derfor vanskelig for juryen å plukke ut 5 nominasjoner. De nominerte firmaene advokatfirma Wiskjold, Wikborg Rein advokatfirma, Bull & Co. advokatfirma, advokatfirma Thommessen og advokatfirma Risa. Da skal jeg straks utrope vinneren, men jeg vil først si hva juryen har sagt om firmaet som i år gikk til topps. Alle de nominerte har gode søknader og gode systemer for talentutvikling. Firmaene satser på ordninger for talentutvikling og mangfold, og de opererer med et bredt register for å tiltrekke, utvikle og beholde talentene. Juryen ser at alle de nominerte har klare målsettinger og bruker midlene på fornuftige tiltak. Juryen må likevel utpeke én vinner som har arbeidet målrettet med talentutvikling i flere år, noe som nå viser konkrete resultater. Vinneren profilerer seg på mangfold som en måte å beholde talentene på, og kulturen i firmaet gjenspeiler dette. Juryen fremhever følgende i søknaden fra årets vinner. Firmaets bredde i tiltak for talentutvikling, langvarig og målrettet arbeid fra innsiden av firmaet, konkret statistikk som mål på tiltakene firmaene har gjort, tiltakene har en helhetlig struktur, og gjennom sine tiltak har firmaet også lagt vekt på å tiltrekke seg flere talenter med minoritetsbakgrunn. Og da er det en stor glede på vegne av juryen å overrekke talentprisen for 2020 til advokatfirmaet Wiskjold. Gratulerer!